Ja, takk for fra min side også den muligheten til å snakke til dere rundt dette med matsikkerhet, miljø og et bærekraftig landbruk. Men før jeg starter på det, så vil jeg også kommentere kort på denne korrupsjonssaken som vi har hos oss. Det er svært trist og alvorlig at Yara har avdekket en så alvorlig korrupsjonssak. Selskapet har alltid hatt nulltoleranse for korrupsjon. Dere kjenner historien. Vi begynte egen granskning, gikk til Økokrim. Økokrim avdekket bevisene for det vi selv hadde avdekket gjennom en egen granskning. De har holdt på i 2,5 år, snudd de stenene som vi gjorde i tillegg, og de har gitt oss nå en bot. Vi har erkjent straffeskyld og har akseptert den strenge straffen. Som Hilde var inne på, dette er ikke lett. I et selskap, vi er i 51 land, selger til 150 land. Det er en prosess som man må igjennom, og jeg er sikker på at det vi har gjort, det vi har forberedt oss på, er veldig viktig for selskapet i fremtiden. Og jeg er sikker på at vi vil komme rustet ut av denne prosessen som vi er igjennom, styrket ut av den. Når vi vet at vi trenger 70% mer matproduksjon i 2050 enn det vi har i dag, så er det viktig at vi produserer denne maten på en bærekraftig måte. Vi trenger et effektivt landbruk for å sikre produksjon av mat. Når vi snakker om grønn inkluderende vekst, så har vi her en del prinsipper som vi må ta hensyn til. Vi har en økt ressurseffektivitet. Vi må få mer ut av de tilgjengelige ressursene. Det er blant annet vann og land. Vi har et begrenset antall land som vi kan pløye i fremtiden. Vi har ressurstap. Vi har også tap i matvareproduksjon som er langt større enn det vi kan akseptere fremover. Vi trenger rene prosesser. Vi må ha teknologi for rensning, optimert landbruk og innovasjon. Vi trenger også inkluderende vekst. Det betyr hungersnød, som vi vet er et dårlig basis for fred og utvikling. Dermed, vi trenger å fø den befolkningen. Og det er også viktig at småbønder blir trukket inn i utviklingen. Vi trenger å utvikle bøndene til businessmennesker i fremtiden, slik at de kan se fordelen av å drive aktiviteten. For oss så er det vi kaller creating impact, det å se behovet for utvikling fremover, en viktig del av vår strategi, og vi har inkludert dette i vår strategi, slik at vi ser at veksten som vi vil se fremover leverer verdiskapning både til kunder, eiere og samfunnet i sin helhet. Når vi ser på måtene vi trenger å samarbeide fremover, så trenger vi public-private partnership, et samarbeid mellom industri og regjeringer. Vi trenger også i slike samarbeid nødvendige investeringer. Vi hørte her investeringer fra banker. Vi trenger endringer for småbønder. Vi trenger økt lønnsomhet på landsbygda, og vi trenger da et fungerende marked. Og vi trenger også en nødvendig investering i verdikjeden, som vi ser her gjennom infrastruktur, hvor vi ser råvarene gå ut i markedet og
råvarene, produserte varer kommer tilbake. Vi trenger også offentlig-privat partnerskap, hvor vi da ser på samarbeidet oss imellom for å sikre ikke bare å redusere sult, men også få skape business der ute. Vi trenger også å forstå verdikjeden, hvordan vi kan bygge gjennom bistand, den nødvendige markedsforståelsen ute i de nye markedene. Og uten lønnsomhet for bøndene, så har vi heller ingen bærekraftig utvikling. Hvis vi ser partnerskapet, nei, hvis vi ser nå kunnskapen som vi nevnte på, som var også en viktig element, hvor da innovasjon er en viktig element. Her ser du Stoltenberg kulene som du snakket om, som er med på å redusere da klimagassutslippet. Vi trenger en mer presis gjødsling. Vi trenger en forståelse hos bøndene til å bruke rett type gjødsel til rett tid og rett mengde. Og vi trenger også utvikling for å la bøndene forstå hvordan de skal bruke produktene optimalt. Snakket om vekst gjennom partnerskap. Vi er alle, det har vært snakket om det tidligere, ingen av oss kan løse dette alene. Vi er avhengige av å ha et partnerskap mellom de impliserte parter. Vi jobber veldig aktivt i Afrika. Vi jobber også rundt Østersjøen, som vi ser et eksempel på her, hvor vi da er med på å redusere fosforutslippet til Østersjøen og også nitratutslippet. Og vi er med i denne grønne alliansen som Obama bygget opp for Afrika. Hvis vi ser på det vi skal oppnå, vi ble bedt om et spørsmål for å bygge 100% bærekraft i Yara. Og hva må vi da gjøre? Og vi må være i tet, vi må drive bedre, så vi kan påvirke industrien, bærekraft i landbruket og klimaavtrykket for maten som vi spiser. Og det dreier seg om å gjøre mer av det vi gjør i dag til på en bedre måte, slik at vi da kan og holde også vår lederposisjon som verdens største leverandør av gjødsel til landbruket. Takk for oppmerksomheten.